Bøker for alle. Barn og ungdom, voksne og gamle. Skjønnlitteratur og faglitteratur. All verdens skrevne ord er samlet i bibliotekene, tilgjengelig for alle. Men er den riktige boken funnet? Ja, for det er ikke alltid at den som låner selv vet hvilken bok som best møter hans behov, selv om han ber om en bestemt bok. Bibliotekaren orienterer og veileder den som låner, og ut fra en direkte personlig kontakt forsøker han å finne fram til det materialet låntakeren har bruk for, og som er i en slik form at han kan utnytte det. Bibliotekaren formidler det stoffet bibliotekene oppbevarer. Han må alltid holde seg orientert om tilgangen på ny litteratur, særlig faglitteraturen, både bøker og tidsskrifter. Og han må kjenne metodene for å finne fram i denne enorme stoffmengden. Riktig bok, i riktig hånd, til riktig tid. Det er bibliotekarens oppgave. Et interessant yrke i det moderne samfunnet. En verden i kaos og strid. En verden som søker enhet, fred og fordragelighet. En verden full av intoleranse, fordommer og hat. En verden på jakt etter opplysning og kunnskap. En verden truet av selvutslettelse. En verden i eksplosjonsartet utvikling. En verden mellom to verdener. Enkeltmennesket har stadig vanskeligere for å orientere seg i den verden som omgir ham. Følelsen av avmakt overfor de krefter som dirigerer samfunnets og verdens utvikling blir sterkere. Men i en verden hvor slagordene er automasjon og maktbalanse, er kravet til åndelig skolering hos det enkelte mennesket større enn noen gang tidligere i menneskets historie. Det enkelte mennesket må gjennom økt opplysning og kunnskap vinne sin plass i samfunnet, ta aktivt del i samfunnslivet, og i stigende grad være med på å bestemme over sin egen og verdens skjebne. Bibliotekene oppbevarer vår verdens totale erfaringsmasse, men det er bibliotekaren som tilrettelegger alt dette stoffet, slik at det kan brukes. Han er organisatoren og formidleren. Han skal stimulere lysten til lesning, vekke trangen til kunnskap og gi alle sjansen til å sette seg inn i tidens spørsmål. Et viktig yrke i vårt moderne samfunn. For å bli bibliotekar må du ha eksamen artium eller tilsvarende utdannelse. Studietiden er 3 år. Først 1 års praktikanttjeneste ved et bibliotek, og deretter 2 år ved Statens bibliotekskole, slik at du helt fra starten av utdannelsen får direkte kontakt med det praktiske bibliotekarbeidet. Praktikanttjenesten foregår ved et folkebibliotek, eventuelt ved et faglig spesialbibliotek eller et forskningsbibliotek. Leter du etter en bestemt plate? Nei, jeg er den nye praktikanten. Jeg skulle gjerne snakket med sjefsbibliotekaren. Ja, det er meg. Velkommen til oss. Hans Bråten. Kanskje du vil følge med meg, så skal du få snakke med kontaktsjefen. Ja, mange takk. Utdannelsesbiblioteket oppnevner en bestemt bibliotekar til å veilede og hjelpe deg i arbeid. Du får være med på bokvalg og budsjett, vanlig utlånsvirksomhet, særoppgaver som sykehusarbeid, barn- og skolearbeid og arbeid med studieringer. Fjernsynsteatret viser nå Oppbrudd av Helge Krogh, tilrettelagt og instruert av Knut Thomassen.
Parliamo italiano. Papa, la Traviata, mamma. Papa, la Traviata, mamma. Papa, la Traviata, mamma. Papa, la Traviata, mamma. Bøker fra alle kanter av verden, av alle tenkelige slag, til enhver. Parallelt med det praktiske arbeidet i utdannelsesbiblioteket, får du også en grunnleggende teoretisk utdannelse gjennom et brevkurs fra Statens bibliotekskole. Resultatet av brevundervisningen og en skriftlig opptagelsesprøve, sammen med en uttalelse fra utdannelsesbibliotekets sjef, danner grunnlaget for å komme inn på Statens bibliotekskole i Oslo. I disse timene om biblioteklokaler vil hele tiden bibliotekets funksjon være mitt utgangspunkt. Det er bibliotekets oppgaver som må være det sentrale, på samme måten som skoler og sykehus, for å nevne to institusjoner, har sin spesielle funksjon, så har også et bibliotek det. Og det er denne funksjon som må være avgjørende for hvordan et bibliotek skal bygges, hvordan det skal... Undervisningen ved skolen består av såvel forelesninger som selvstendig arbeid. Teoretisk og praktisk. I gruppe. Eller enkeltvis. Du kommer sammen med ungdom fra hele landet, med den forskjelligste bakgrunn, men med boken som felles interesse, i et levende og morsomt skolemiljø. Undervisningen ved skolen tar sikte på å utdanne bibliotekarer både til folkebibliotekene og til de mer spesialiserte fag- og forskningsbibliotekene. Disse kan være knyttet til en bestemt bedrift eller institusjon, eller de kan betjene videre sektorer av vårt samfunn, som for eksempel biblioteket i Studieselskapet for Norsk Industri. Her blir fagtidsskrifter av alle tenkelige slag fra hele verden registrert og katalogisert, slik at vår industri og vårt næringsliv for øvrig til enhver tid kan få de mest aktuelle informasjoner på nær sagt alle fagområder. For å holde tritt med den enorme strømmen av tidsskrifter som daglig kommer til biblioteket, har en tatt i bruk de mest moderne hjelpemidler med hullkort og elektronisk databehandling. Dette muliggjør en effektiv registrering og letter etterforskningen etter stoff om et bestemt emne. Bibliotekaren spør, og datamaskinen svar. Bibliotekaren har et viktig yrke i menneskenes og samfunnets tjeneste, som formidler av all verdens kunnskap og viten. Bibliotekaren har et internasjonalt yrke. Hvert år sender UNESCO bibliotekarer til alle deler av verden. Bibliotekaren har et yrke med mange muligheter. Du kan bli spesialist på et emne,
og arbeider med en bestemt gruppe mennesker, fra barn til forskere. Det er et yrke hvor du kan bruke dine evner fullt ut.